Hei, jeg heter Hans Rossiné og kommunikasjonssjef i Oslo katolske bispedømme. Jeg skal nå gjøre et jule- og nyttårsintervju med biskop Bernt Eidsvik. Han biskop i Oslo katolske bispedømme, og han apostolisk administrator, som det heter, i Midt-Norge stift. Så bli med her. Nyttårsintervjuet i fjor så sa biskopen at 2016 var et år med stort trykk og stor arbeidsmengde. Hvordan har 2017 vært? Jeg er redd de fleste år er litt ganske like. Det er stort trykk og en stor arbeidsmengde. Jeg tror jeg vil legge til at det meste både av trykk og arbeidsmengden er forbundet med positive ting. Jeg er også glad for at du nevner reformasjonsjubileet og kunne være med på gudstjenesten i Trondheim, som var en verdig markering, og som vi også antydet det historiske forløpet. Kan man si at den katolske og lutherske kirke har kommet hverandre nærmere i løpet av året som vi nå går ut av? Teologisk er det vanskelig å si. På enkelte punkter så har man jo klart opp at læreforskjellene ikke er så store som man tidligere gikk ut fra. Men på det menneskelige plan, altså når det gjelder fordragelighet, samarbeid, felles mål, så har vi kommet hverandre atskillig nærmere. Er det et utviklingstrekk eller en hendelse i 2017 som biskopen er spesielt fornøyd med, enten i bispedømme eller i en menighet eller blant en landgruppe? Jeg tror det jeg er mest fornøyd med skjedde på tampen av 2016, og det var konsekrasjonen av den nye kirken i Trondheim. Så jeg har sett i løpet av dette året at menigheten har fått en kirke som er stor nok, som er laget for dens behov, og jeg ser hvordan menigheten vokser inn i kirkebygningen, og hvordan den tjener en verdig liturgi. Vi forlater jo nå snart 2017, og hva ser biskopen som våre største utfordringer i det kommende året, altså i 2018, hva er våre største utfordringer, og hva er våre største muligheter? Det er lett å svare på, for kirkens utfordringer har alltid vært de samme på ett vis. Det er å forkynne evangeliet, det er å tilby sakramentene, det er undervise i troen, og det er det karitative arbeidet som er bekreftelsen på at det andre er gjort riktig. For alt det kirken lærer og sier må bekreftes i neste kjærlige gjerninger. Biskopen sa også i nyttårsintervju for et år siden at vi burde bli en mer aktiv kirke, antar på alle disse feltene som biskopen nå nevnte. Er vi blitt det i løpet av 2017? Noe. Det er en kirke som vokser sammen av mennesker med svært forskjellig bakgrunn. Og det er klart det tar sin tid når kultur og språk ikke er felles. Men det gode vilje er felles, og det er den som fører oss fremover. Hvordan skal vi styrke forkynnelsen fremover da, og vårt pastorale og karitative arbeide? Hvis vi begynner med forkynnelsen, så er det prestene og diakonenes oppgave, i tillegg til min selvfølgelig. Og det har med en god forberedelse å gjøre, at man kan det teologiske forarbeidet, men også se på folks behov og deres nød, og er i stand til å tale inn i de situasjoner som er viktige akkurat når man forkjenner. Og karitativ arbeide? Karitativ arbeide, der skjer det atskillig i menighetene gjennom lokale Caritas-organisasjoner, som jeg oppfordrer alle våre troende til å støtte både med arbeidet og økonomisk. Og i visse samarbeidsprosjekter. Jeg tror også økumenikkens fremtid på mange måter er i det karitative. Nå har vi brukt mye tid på teologi og på å finne et felles språk. Nå tror jeg kanskje felles prosjekter i nestekjærlighetens område
er fremtiden. Vil du da oppfordre de troende og menighetene til å komme med prosjekter fremover, eller er det noen konkrete prosjekter som er på beddingen nå som vi bør fokusere på? Det utvikles jo ting lokalt som er positive. Samarbeidsprosjektet tror jeg kanskje man må gå mer bevisst inn i. Så har vi også prosjekter i utlandet som er viktige. Caritas har alltid hatt et stort engasjement blant nødlidende verden over. Og nå går det særlig på mat, matforsyning, riktig mat, som i hvert fall er et transportproblem. Der anbefaler jeg også alle våre troende til å støtte Caritas. Den katolske kirke i mange land leser vi har problemer med å skaffe nok prester. Hvordan er situasjonen i Norge? Vi kunne alltid trenge flere prester. Men her har vi et litt komplisert bilde, for vi må ha et mestilbud på mange språk. Jeg ser vi har for få prester som for eksempel kan litauisk, spansk og fransk. Mens vi har en relativt god dekning av polske prester. Så at 51% av våre troende er født i Polen. Det gir et unikt kirkelig bilde. Men de polske prestene vi har gjør en heroisk innsats for å gi et adekvat messe tilbud og for å nå med katekese og forkjennelse. Er det grunn til å tro at bispedømmet vil vokse like mye årene fremover, som igjen betyr at vi trenger flere prester? Eller ser veksten ut til å avta noe? Den har vel vært litt mindre enn den var for eksempel for 10 år siden. Men det er fortsatt en netto tilvekst i innvandringen, og så har vi jo en god del barn som blir døpt. Så kirken vil nok fortsette å vokse, men ikke fullt så dramatisk som den har gjort siden 2004. Mm. Mange sier også at vi må bli mer synlige i samtiden. Hva tenker biskopen om det? Det er jeg helt enig. Men det har vel også noe med det å gjøre at kirken må vokse sammen av de forskjellige grupper vi har. For et stort lokalt samfunnsengasjement skjer ikke hvis man har bodd et sted ett eller to eller tre år. Mm. Men nå har vi mer bofaste katolikker som kommer da særlig fra Østeuropa, og de finner sin plass i lokalsamfunnet, og de er også i stand til å gi uttrykk for sin tro. Mm. Men tenker du også at du vil oppfordre troende til å delta på ulike arenaer også, altså både i menighetsliv, men kanskje på andre arenaer, det være seg frivillighetsarenaer, politiske arenaer, lokalpolitikk og så videre? Ja. Jeg tror vi har for få katolske politikere. Ikke fordi de skal fremme et katolsk program, men også i et demokrati så er vi forpliktet moralsk til å delta i det politiske livet. Og da sier jeg ikke at vi skal gå inn i et bestemt parti. Det er et sunt tegn at våre katolikker sprer seg over hele det politiske spektrum, men gjøre en innsats ut fra egne idealer, egen tro, og for neste generasjon. Om ett år, hvordan vil du da like å oppsummere året 2018? Dette er et svært omfattende spørsmål, da vil jeg ha mange ønsker, men jeg tror noen tegn som jeg fremhever er at vi har kalt det prestetjenesten herfra, og gjerne fra de store innvandrergruppene. Altså som sagt, bare 15% av våre katolikker er født i Norge, men kall fra den polske eller filippinske, vietnamesiske gruppen, eritreiske, vil være et tegn på at kirken er i ferd på å bli stabil, og at disse gruppene også ber frem sine egne prester. Det vil jo være en stor glede. Vi holder på med et ganske omfattende arbeid med å oversette liturgiske tekster. At disse tas i bruk. Vi har akkurat lansert et nytt dopsritual, det vil si at dopsritualet er ikke nytt, men det er nytt og oversatt. Og det er fullstendig. Jeg har sterkt tro på at arbeidet med liturgiske tekster
forbedrer det liturgiske nivå, men også gjør det lettere for folk å finne ord for sin tro. Hvis jeg kan spørre, hvordan feirer biskopen jul? Forholdsvis stille. Jeg har en middag med prestene lillejulaften. Jeg trekker meg tilbake julaften. Jeg gjør to ting. Jeg leser mine julekort, som pleier å være ganske mange. Og jeg bruker en del tid på bønn, og på den tredje ting også da, på å se gjennom min preken. I år får jeg faktisk da hjelp av Fredrik Hansen, som er vår eneste kirkelig diplomat for tiden stasjonert i Roma, men han feirer midnattsmessen sammen med meg og preker. Og julemåltidene? Det er første juledag med familien. Andre juledag har jeg enda ingen konkrete planer, men de er nok ferdige før vi går inn i julens første messe. Hva er biskopens julehilsen til de troende? Jeg tror jeg vil la det være en hilsen preget av takknemlighet for de troendes forbønn, for deres gode eksempel, og for den velkomst jeg får når jeg besøker menighetene, kanskje særlig fremhever ved konfirmasjonen. De ordvekslinger jeg har med konfirmantene, og det jeg lærer av det. Altså, gå til julens sentrale budskap var at Gud kom til oss som vår frelser, som et barn som var utlevert andres barmhjertighet og omsorg. Minner dere om at det er mange barn i verden som stadig er det. Vær generøse med deres bønn for disse, og med det dere kan gjøre økonomisk for dem.